Hallo alle sammen, velkommen tilbake til en ny episode av The Journey. Hvorfor sitter jeg sånn her opp med skulderen, spør du? Jo, det er for å dekke til den skittentøyskurven der. Alright, folkens, kos dere med episoden. Sorry for at det har vært en liten stund siden det kom ut nye Journey-episoder, men nå, de neste dagene, så kommer det i hvert fall 3-4 episoder, tenker jeg. I hvert fall. Kanskje mer. Kos dere med episoden, vi snakkes når den er ferdig. Hallo alle sammen, velkommen til en ny episode med The Journey. Det er på tide nå, det er på tide nå. Jeg sitter på skjerf fordi jeg ikke er helt frisk, bare så dere vet det. Det er ikke meningen å være sånn pretensiøs Ari Ben-fyr som bare jeg bruker skjerf hele tiden uansett. Alright. Vi skal fortsette akkurat der hvor vi slapp sist. Det har jo vært en liten stund siden nå jeg har kommet med en ny episode her, men skal vi se. Vi spiller da fortsatt for Bournemouth. Vi har også økt vanskelighetsgraden til Pro. Har vi ikke det da? Oi, nå står det på World Class. Vi setter den på Pro, får vi. Er ikke helt verdensklasse enda. Det er vi ikke. Skal vi bytte ball? Vi bytter ball. Det var litt kul da. Vi tar den. Jeg gir ikke å sjekke gjennom alt. Alright. Skal vi se. Vi bare advanser vi. Nå er det ny treningsmatch mot Real Madrid denne gangen. Det er spennende. Spennende oppgjør. Vi fortsetter å... Det er ikke fair, det er ikke fair oppgjør. Det er ikke spesielt fair. Ok, vi får ikke starte denne matchen. Men det går bra, det går bra. Alright, vi er oppe ganske mange followers på Twitter her nå. Så vi har ikke fått nok followers til å få noen sponsor enda, men det går greit. Jeg ser også at Danny Williams er frekk på sosiale medier. Kan du lese litt på social da, mens vi venter. Ja, ok, nå er det, skal vi se. Vi er oppe i nesten 18.000 followers. Vi har fått en del tweets om oss. Mr. Alexander, pay no mind to the transformers, it's simply talk. Ja. Ah, manageren vår også nevnte oss for 3 dager siden. Nydelig, nydelig det. Alright, let's go! Spill mot Real Madrid, satser på at vi får lov til å komme inn på i løpet av matchen. Det hadde vært digg. Nå blir det også spennende å spille på Pro da. Det er jo litt vanskeligere det, så... Jeg må skru også headsetet mitt litt lavere. Fordi det var ganske høyt. Alright. Vi får ikke spille matchen før vi selv blir byttet innpå. Men jeg antar at vi kommer til å bli byttet innpå før eller senere. Dommer! Blir han skadet? Må han byttes ut? Trener er klar! Slepp meg innpå! Han er skadet! Han må ut! Trener, få meg innpå! Det er litt frekt å sitte og håpe på en teammate som sier vi er skadet for å komme innpå. Alright, impress the boss. Vi skal få 7 i hvert fall i score. 10 eller flere passninger. Og i hvert fall få uavgjort i kampen. Da kan det hende at vi ligger under da. Jeg følte ikke helt med mens jeg drev å skrudde ned headset og sånn. Skal vi se, hva er stillingen? Det er ok, det er 0-0, ja. Men det er greit. Alright. 10 passninger skal vi garantert klare. 7 bør vi klare. Vi får se. En passning. Ok, vi er i gang. Vi har spilt 53 minutter, så litt under en omgang på oss. En fin ball ut på kanten. Vender vi av der, også inn i midten, og så videre ned til oss selv. Og så vender vi av, og skyter der! Woo! Henter! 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 Ser du effekten av å bytte meg inn på trener? Ser du effekten av det? Det blir faen meg scoring med en gang. Litt heldig der, altså. Litt heldig scoring. Men jeg tror folkens, vi tar det. Vi tar det med oss. Alright, i hvert fall oppe på en, jeg tipper nærmere 80 jeg nå i, hvor ser det, i poengscore. 7,7, det er bra. Det blir også litt høyere etter hvert, tror jeg. For det er sånn, akkurat nå så har ikke scoringen så mye å si, men hvis det bare blir 1-0 da, så er den scoringen livsviktig, ikke sant? Risk i passning, det går. Nå koster jeg litt bare på litt sånn der small play, bare for å få nok passninger inn. Den tels som en passning, det var ikke jeg som mistet ballen der, det var teammateen min. Greit nok at det var ikke hyggelig passning fra min side, men jeg fikk den til mannen, og han mistet den.
Alright, jeg har lest litt kommentarer og litt sånn, og det virker som om det en god del greier som skjer fremover. Jeg vil helst prøve å unngå at dere spoiler noe, folkens, i kommentarer og sånn. Det litt kjipt gjort mot både meg og andre som ikke har spilt enda. Nå må vi bare prøve å holde unna scoringen her først og fremst. Ja. Elendig skudd. Men ja, prøv, for jeg vet at jeg litt sent ute med den serien her og så videre, men prøv å ikke spoil noe så godt det lar seg gjøre. Det en passning, det holder, ja da. Igjen, og opp der. Nice. Det passningskongen, jeg vet. Så ut på kanten, den safe, bra. Nice passing, og så tilbake der. Ja, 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 vi holder. Spiller kula. Spilles det bra i fotball, gutta? Ja, den burde jeg ikke sentra igjennom. Men det var heldigvis teammaten min som gjorde det dårlig, og ikke jeg. Selv om det var mitt valg å slå igjennom til meg selv. Men det ikke så farlig. Men ja, nei, jeg savnet litt å spille The Journey. Jeg har spilt ganske mye FIFA off-recording, altså at jeg spiller det uten å lage videoer av det. For jeg synes FIFA et veldig koselig spill, men noen ganger spiller jeg midt på natta og har ikke mulighet til å recorde og så videre. Skal vi se. Sånn det fungerer at jeg har en Elgato-box. Jeg vet ikke om det kalles noe mer enn en box. Men det i hvert fall en greie som gjør at man kan recorde på PC-en da. Som gjør at jeg kan få med webkamera og sånn. Det kan du sikkert helt få til på Xboxen også, men jeg bruker nå i hvert fall Elgatoen. Skal vi se. Ta en passning der, og så... Oi, dårlig passning, men det går bra. Får fortsatt på nice passing, det bra. Fint løp. Elendig passning da, teammateen min. Og den Elgatoen, den har jeg ikke koblet til da hele tiden. Pluss at når jeg ligger og skal sove snart, sånn, så er jeg ikke helt opp. Veldig charmerende å drive og sitte og se på meg og recorde videoer. Så. Fin takling, fin passning også. Holder passningen gående, skal i hvert fall ha 10 passninger, som sagt. Det tror jeg vi har fått til egentlig, men... Også gjennom der! Ja da! Sett da! Det er så nære! Mist opportunity, og kjempesjanse mitt. Det close da, vi får en corner i hvert fall. Jeg skulle egentlig legge den på høyre siden av keeperen, men rakt ikke. Skal vi se, vi kan prøve å legge den på hodet vårt, se om vi kan vinne en hodeduell. Hvis vi tar den der da, sånn cirka. Sett da! Det er synd. Får en ny corner, ny mulighet. Jeg bare prøver å legge en sånn sikker på meg. Jeg skal jo bli matchvinner, ja, altså. Ok, da får noen andre ta. Men vi holder oss på en 8-er i hvert fall, så vi har allerede da et helt poeng. Jeg vet ikke hva det regnes med, om det er poeng eller om det er en skala eller hva det er. Men over det vi skal ha, målet jo 7 i hvert fall. Men, tilbake til poenget mekka i sted, det jo det at jeg har spilt en god del FIFA, men jeg får ikke laget videoer på alt, men jeg skal prøve å få laget en del sånn Road to Division 1 og sånn i FUT. Jeg har ikke startet med online FUT enda, jeg har bare prøvd den turneringen et par ganger. Uten videre heller, vunnet et par matcher og så ryker ut på i sånn semifinalen og sånn, men sats på at vi skal komme oss til turneringen en gang. Det fin passning! Sett den da! Det synd. Godt forsøk. Viktig å oppmuntre teammates av sine litt også, tenker jeg. Viktig å bli godt likt på dette laget. Vi mistet han. Det gikk vel greit. Ja, vi holder oss fortsatt på en 8-er. Jeg ganske sikker på at vi har klart 10 passninger. Og det ser ut til at vi skal holde oss til i hvert fall en uavgjort. Vi leder jo også. Dommer! Soleklart. Gi han gult da! Nei, greit. Nei, så det kommer mer FIFA-innhold på kanalen etter hvert. Folkens, bare følg med på det. De aller fleste av dere er kanskje ferdige med sin egen journey. Og da ber jeg nok en gang om ikke noe spoilerino på hva som skjer. Jeg har lest litt greier, så jeg har lest noen rykter om at man kanskje blir lånt ut og sånn. Og jeg vet ikke om det skjer uansett, eller om det bare skjer hvis man ikke har hatt så god start. Hoja! Close. Jeg har også sett at man kan få Alex Hunter i futt. Så jeg kommer jo til å få han på Crystal Palace da, men det får noe være. Jeg har lest at han ikke skal bli så veldig god uansett, jeg tror han blir sånn 75 eller et eller annet sånt nå. Det var det jeg møtte en som hadde Alex Hunter, han var 75 i hvert fall, så jeg tror ikke han blir sånn der fanatisk god spiller. Men sliter litt med å score mot Pro, altså jeg merker det var mye lettere på semi-pro, naturlig nok. Det skal mye til også for å slippe inn, føler jeg, på den måten jeg spiller. Jeg vet ikke helt det. Jeg føler at jeg jinxet meg selv kanskje der, hvis jeg slipper inn nå. Satsa litt for mye. Hva synes dere ellers, folkens, om FIFA 17? Er det bedre enn FIFA 16, synes dere? Jeg synes personlig det, i hvert fall. Foreløpig av de siste variantene, jeg synes FIFA 15 har kanskje vært min favoritt.
Jeg synes det var så greit å forsvare seg i FIFA 15. Det har blitt så komplisert i de nyere. I forhold til hvordan det var. Før så kunne du liksom bare la forsvaret gjøre alt selv omtrent. Så lenge det stod på Legendary, så var det greit. Åh, må ut offside, Alexander. Tørte ikke å sentre til meg selv det. Det så ut som jeg stod veldig offside. Vi vinner! En scoring av Alex Hunter. Matchvinner mot Real Madrid. Ikke dumt det. Jeg relativt sikker på at vi klarte 10 passninger også. Så da skal vi ha klart alle målene til treneren. Vi får se. Vi ser leser manager feedbacken. Excellent ability. What finesse in getting the ball to the back of the net. Yes, you helped us keep control of the ball with some intelligent passes. Og så må vi trykke oss videre. Back to your teammates. Flawless vision with those one-touch passes. Excellent forward passing, greatly contributing to the attacking momentum of the team. Så nydelig, og vi klarte også da 3 av 3, 8 av 7, 15 av 10 passninger, og vi holdt oss til uavgjort eller bedre. Så nydelig, nydelig, nydelig. Skal vi se om vi får noen nye Twitter-followers, er det da? Skåret mot Real Madrid, det må jo... Det hadde jeg følt igjen på Twitter for, så hadde jeg brukt Twitter. Final preseason game. You must be disappointed to have not come away with a victory. Sí, bueno, queremos ganar siempre. Es una temporada larga. Somos un equipo grande y queda mucho todavía. Do you think the injury had a big impact on the game? Sí, tuvo mucho, pero Alex Hunter tuvo la oportunidad de entrar. Ah, sacro mai. Y ha hecho un buen partido. Kanskje James Rodriguez begynner å følge meg på Twitter? Jeg hadde ikke gjort noe det. Fikk ikke starte, så vi fikk ikke bonus der. Vi fikk en skåringsbonus i hvert fall. Går litt opp i transfer value. Digg det. Oppe i 21 000 followers. Nice, konge. Oppe i 62 også nå. Da har vi fått et skill point. Jeg antar at man får et skill point hver gang man ranker opp i sånn level. Skal vi se hvor vi skal sette det. Power header, standing tackle. Flare. Jeg er ikke så gira på det, liksom måtte begynne med noe sånn fancy greier. Jeg er litt sånn gira på å holde det safe, holder vi. Den har vi allerede. Den koster 2, da vi gråter. Den også koster 2. Vi må ta noe vi har råd til. Eller skal vi bare spare den, kanskje? Increase your ability to make a standing tackle. Det er jo ganske digg å ha, da. Jeg tror jeg tar den, jeg. Vi tar den! Sånn, nice. Viktig å vinne tilbake ballen også, hvis man først mister den. Jeg er oppe i 23 000 følgere nå, faktisk. Deilig. Marianne Fraser. Who is Mr. Alex Hunter? Maybe my new favorite? Bet you. Ny tweet fra mamma også. Mr. Alex Hunter, real gas walker. You two were always a great strike partnership when you were growing up, and you still are. Nice, nice, nice. Og der var episoden ferdig, folkens. Håper dere koser dere med den. Gjerne kommenter under hva dere synes er bra, hva dere synes er dårlig. Gjerne lik den, gjerne subscribe hvis dere ikke har gjort det. Dere kan alt det der. Så snakkes vi i neste episode. Hei da!